Yes, Vegard, du fikk litt smakebiter på hvordan det er å kjøre på et godt Joker Bianchi-lag i fjor. Hvordan synes du det gikk? Nei, det var utrolig inspirerende det å se, ha gode lagkamerater rundt seg og på en måte se nå at de har tatt steg opp da, og blitt proffe. Så det er utrolig morsomt å se at det er mulig da. Så det er klart at det er veldig inspirerende da, for oss unge. Hvilke mål har du satt deg for kommende sesong da? Nei, jeg har vel, det blir jo da VM U23 i Australia, på en måte et sånt hovedmål da. Det er ganske sent på sesongen, så det er jo ha jo delmål underveis da. Da er det jo egentlig håpet på å kunne ta min første UCI-seier da. Det blir egentlig det mine mål er. Hva tror du blir de største høydepunktene da gjennom sesongen for Joker Bianchi som et lag? Nei, jeg tror at Ringerike på hjemmebane tror jeg blir et høydepunkt for laget. Så tror jeg ellers at i NM så skal det bli morsomt da, å måtte brenne seg da, mot proffene når vi har såpass mange proffer som er på å komme hjem. Da. Det blir spennende da, å se hva vårt lag kan gjøre mot de. Da. Hvordan tror du, eller hva tror du de nye gutta på laget, siden dere har, det er jo en del profiler som har forsvunnet, så hvordan tror du de nye gutta på laget kommer til å bidra til å heve Joker Bianchi? Nei, det er klart at de kommer med nye. Det er på en måte frisk og nye da, på en måte har sikkert ting å tilfølge oss andre, og da, samtidig så med at de kommer inn da, så blir vi en utrolig stor 23-gjeng da. Så tror det blir bra for meg og de andre at vi på en måte har et stort miljø rundt oss da, som på en måte er på vår alder da, så det blir, tror vi blir en fin gjeng sammen. Hva er ditt største ønske da for 2010-sesongen? Mitt største ønske, som jeg nevnte med mål, jeg tror at det er å, hvis jeg klarer å ta en UCI-seier da. Det tror jeg vil være mitt største ønske denne sesongen, ja. Flott.